Hei, jeg heter Olav. Og jeg heter Sunniva. Ja. Vi går på Sangen, Jord og Harbruks skole i Aurland. Yeah. Nå har vi den daglige luftinga til kyr og geit. Og her er flotte damene våre. Og her er killingene. Ja, som har funnet veien sin opp til taket. Det er ikke helt planlagt, men ja. Ja, det er jo et stort fjøs dere har her på skolen, men hva er det dere gjør i løpet av en dag på fjøsdel? Vi har jo på vanlige skoledager så har vi tre fjøsdel. Morgen, ettermiddag og kveld. Så det blir mye tilsyn med dyrene som er dyr. Og på stedene så bruker vi litt på arbeidsoppgave. Så vi har noen som har ansvar for fôring. Meg. Og så har vi melking. Olav. Du kan jo si litt om hva du gjør på melking. Ja. Melker. Ja, vi mjølker jo 12 ky. Noen på leistrift, noen på bås. Og ja, vi gir dem kraftfôr og sukkermør. Alt det vanlige. Og så er det andre som mjølker geiter, da. Så vi er, denne uka her er vi 5 personer. Men det kan jo variere. Oi. Ja, det varierer utifra sesongen og hvor mange dyr som er inne. På sommeren så er jo kyrene ute og geitene. Ja, men nå har vi alle dyrene da, så det er behov for masse folk. Og så utenom geitene og kyrene, så har vi også sau og hest, arbeidshest. Så de som har fôring, vi er også innom sauefjøsen og sjekker til sauen og hestene. I løpet av ett skoleår, hvor mange uker er dere innom fjøset da? Altså, det er 3 obligatoriske fjøsveker i løpet av ett skoleår. Sånn at, og det er jo veldig fint, for det er jo en stor del av... altså, det der å være liksom faktisk forberedt. Når en senere på en måte skal bli agronom, avløser, jobbe i fjøs, så er det veldig fint å ha litt erfaring med hvordan det er å stå opp klokken 6 på morgen, og melking, og hvis du får til å melke. Hvis du får til å melke systemet her, så får du faktisk til det meste, vil jeg tørre å påstå. Ja, det må gå for bedt. Ja. Så. Ingenting som kan skremme oss. Nei. Hvordan er det å være elev her på en jordbruksskole i en liten bygd på Østlandet? Det er veldig fint. Det er veldig... Det er flott landskap her. Selv om det er litt av bygd, så er det... Så er det... Ja, det er veldig, det er en god del å gjøre. Det er masse aktivitet blant elevene og bygda og sine muligheter også. Så er det glad i å være ute etter skoletid, og er det glad i å finne på ting i lag med andre folk, så er dette en bra plass, altså. Og så tenker jeg liksom sånn, det praktiske da. Skolen er veldig god med praktiske arbeidsoppgaver, og en får liksom
ute i felten så får en knagger å henge kunnskapen på, og det jo bare helt gull da. Altså, hvor mange skoler det en kan sitte sånn til dette her og kose med geiteskillinger liksom. Så jeg synes det helt nydelig. Og det sosiale fellesskapet veldig, veldig bra. Det veldig sånn åpent, og jeg tror jeg aldri har vært borte i et så fint miljø egentlig. Nei, det veldig bra. Litt sånn lett å ta det på gitt, kanskje, når en på en måte har vært her en stund. Ja. Men det noe for seg selv. Ja. Hei. Ok, nå skal vi gjøre et eksperiment. Vi må se hva det kjenner som en tjener. Uff, det veldig rødvig for deg. Kanskje de synes det enda mer spennende med gjester? Ja, ja faktisk. Liksom bare den beste ressursen ever da. Altså, de skikkelig beitebussere. Og så gir de massasje. Så sjukt har jeg. Åh, bombe massasje! Nei, ikke friendsomne, men en sånn bort. Friendsomne dritt. Hei, Gud! Hei! Har du kjøskissen, da? Har du kjøskissen min? Trappene knute. Det var så deilig. Og så er de gode frisører, ja. Men ingen garanti for at det blir jevnt. De bare eter, det er de fine. Så jeg husker jeg hadde langt hår i fjor. Det var ikke en god kombo. Thank you.
stor. Hei. Det er jo greit, altså.